Hallo, hallo. Dette er Bjørnar Grønbæk. Jeg lager en testside, en like-page, som skal brukes på Facebook. Det er mye å lære, og akkurat nå sitter jeg bare med en iPhone til å ta bildene. Testet med Mac-en, men det så veldig dårlig oppløsning. Jeg skal skaffe meg et bedre kamera, men akkurat nå handler det mest om å kunne lære å få dette her opp på en vettig måte. Følg med, det vil komme mye her etter hvert. Vitsen er å kunne lære seg online marketing via Facebook.